Nei, fuck altså, nå piner jeg mest lapp jeg har helt rett i, vet du. Og i kveld er det sånn her helsike, sånn her dragreising i Ørsta, vet du. Big fucking problem, det er for meg. Ut og glede nå har en kveld, da damer og stør, Ingvilla. Tenkte jeg skulle teste ut dette her litt sånn seksuelt i fartopplegg da, vet du. Så jeg fikk bare, jeg skulle bare øve, vet du, med kleder og støy på. Fikk jeg på skrevs over når jeg gjør, vet du. Helvete! Og så der kjem Pina Purken, vet du, når hun der sitter på skrevs, vet du, i 80 over streipingen, vet du. Hæ? Fy faen, altså! Jeg tar lappet, vet du, for en mann som har hatt lapp i 30 år. Litt uvaner, litt sånn her, plustring på damen og styr, vet du. Kjempelig med kjeft, men jeg kjører læreren da. Men fy faen, skulle sett brødder, vet du, og jeg skal sitte der og kjøre, og hun sitter der. Hallo! Støy, så du? Støver etter, han helt opp til Musabaki. Fy faen! Dratt til helsike, altså. Dette var kvige. Så vet du, å ta lappen nå, vet du, ikke sånn som når jeg kjærer opp 30 år siden, vet du, det var bare å hive seg inn i bilen, to spinner rundt bort i vik, så hadde du lappen rykende fersken i lommene. Så jeg må nå bare få ta med noen nykker, og sier hun. Og det må jeg til å øve litt på. Var litt mer oppmerksom, vet du. Jeg vil ikke fare opp i byggefeltet og kjøre. Nede i vik, jeg vet du, ned på S og Rån og spinner og større kvinnfolk. Hæ? Du sa rett. Du hører noe kjette, du. Hæ? Nei, men jeg fyller nå bare bilen ferdig. Hallo, girls! Se da, mine. Er noe kvige? Jeg må bare prøve å konse, vet du, for jeg ser nå bare kvinnfolk og høne og styr helt i deg, vet du. Og kjører med kryss og dritt og lort, vet du, og ikke råd å konstruere seg inn i bilen. Og se langt frem, vet du. Ser nå faen ikke kvinnfolk langt frem, jeg vil ha deg helt på siden, vet du, bare rett opp etter, hæ? Jeg kan jo kjøre ned om S og bare se folk for å se blondine og styr opp i. Hæ? Nei, men bare så ekstra service, greier. Ser du sporet? Ser du? Ser du? Guess who? Hæ? Plutselig ikke har lapp i et 30 år og fullt av damer styr, og da ringer deg at du skal hente deg på sånn her ferdig på sånn konfirmasjonsundervisning og styr, vet du. Jeg har faen ikke lapp i, vet du. Helvetes morsk. Hæ? Ja. Der kjeng! Fy faen! Åja, og bremsa du? Litt grann. Du, har du med på? Har du med utstyr? Hva var det du gjorde? Faen jævlig kan jeg henge deg opp gass i. Vurderer faktisk å øverskjøre resten av livet. Hæ? Ja, dette er nyst sett. Skal vi gjøre? Ja da. Ja, da har du noe fylt med da. Ja, 50 meter til badestrand, puppa og kvinnfolk og styr og steg. Korrekt. Ja. Finner dere det? Kanskje. Kan jeg låne en penn? En penn, ja. Ja da, ta den her. Det var vikepliktkiltet. Å, fy. Det var det. Hæ? Det var skakjøven ute med såpe og styr og steg her. Å, fy faen! Hun er råd og lurmessig, vet du. Årreit! Er du her? Så steik jeg trøtte! Er du våken, da? I våken, for faen. Du, ta bli med glid nå, så du våkner. Bli med til... Jeg kan ikke faen noe i plassen, jeg kan ikke klett på meg. Nei, du skal inn og kjøpe to brød, og så noe egg og noe tjafs. You and me, Anne Tripp. Hæ? Ja, du kan bare sitte i bilen. Det tar 2 minutter, dette her. Fy faen, hun er med, hun, vet du. Få på den her. Få på den her, vet du. Sånn, left. Hæ? Her nå har jeg. Sånn. Sånn. Da er det i boks. Ja da! Ellers, mann og ungene, spyr og styr. Juhuhuhu! Jævla bra drar du på en bilmettparti med amatør. Hæ? No problem, nei. Nei, par minutter. Ja, her ringer jeg nå. Ja, det er bare litt, en ørliten stund nå. 10 minutter. 10 minutter. Så. Are you ready?